Vinn eller forsvinn til Bjerke travbane tirsdag 13. desember, og så vidt jeg vet, gutter, så vel dette den siste gangen som vi skal ha vinn eller forsvinn. Ja, det blir ikke noe mer rødt og grønt nå på en sted. Nei, historisk sending. Vi starter, går rett på i V75-1. Nummer 8, Asak-stjerne er favoritten, Anders. Det er nok helt riktig, men jeg er nødt til å ha noen rekker på nummer 1 Myrengask i og med at den er 20 meter bedre ute. Asak-stjerne er veldig god sist, må tas litt pent til å begynne med, litt hissig til å begynne med Asak-stjerne. Jeg håper at, jeg tror vel at nummer 1 Myrengask holder teten, og håper at han går i traven, og det gjorde han ikke sist, og han var jo ikke så langt bak Asak-stjerne på Biri i den nestiste starten, så jeg tar med den ved siden av nummer 1 Asak-stjerne. Demen. For min del så blir det banker på Asak-stjerne. Jeg tror det er bra at Vidar Hop og Asak-stjerne har fått to løp sammen, og så står han langt der ute og kan ta det rolig til å begynne med Vidar Hop, så har hun vist at hun har veldig fart i beina, så Myrengask, han trenger nok flere løp før han er helt ren i travet sitt, og han har mye å tenke på enn så lenge med beina sine, så Asak-stjerne har mye større fart, og jeg tror hun kommer tidlig over Myrengask, og da er det Asak-stjerne som vinner dette løpet. Hun vant hele enkelt sist, selv om hun står tøffere inne enn Myrengask og Landemhåkon til dette løpet. Landemhåkon hadde jo vært en hest man hadde tro på etter de tre første startene, men de to siste har vært rett og slett veldig dårlig, så han må prestere bedre før man har tro på han igjen. Ja, jeg synes det er en riktig favoritt nummer 8 Asak-stjerne, men så ikke helt stødig ut på startsiden sist, synes jeg, så den kan feile, og da er det andre hester som kan komme igjen, Myrengask, tre Landemåkon, det er det de heteste motbudene i løpet, Myrengask og Landemåkon som står 20 meter bedre inne da, enn Asak-stjerne denne gangen, men hvis Asak-stjerne går i trav, så tror jeg det er en god sjanse, men jeg er ikke helt sikker på det. Vi går til V75-2, VM-en nummer 5, Pingu Superb, Superb er favoritten. Ja, og det er helt riktig. Det er en hest som vinner sitt løp. Tre strake seier, og de har nok siktet inn dette løpet. Det er høyst 80 000, og hesten står med 70 000, og det er 40 000 i første premien, så de ville ha med seg dette løpet for sesongen. Det er en utrolig flott hest som de venter seg mye av til neste år. At den blir storfavoritt er helt rett. Det er to andre veldig, veldig fine hester i løpet. Nummer 1, Max Siegel Efte, som er spennende. Den dyring fra auksjonen for 2 år tilbake. Ikke fått uttelling på det. Den hesten den kommer ut i første gang regi Jens Christian Brenne, og det blir spennende å se. Og så er det nummer 3, Latoya BR, som er en utrolig flott hest som Duestad har, men jeg tror de ønsker seg ryggen på Pingu Superb med tanke på at de nok ønsker seg større oppgaver til neste år. Så Pingu Superb, den vinner det 6 hester store feltet i V75-2. Ja, det er jeg enig. Jeg tror den vinner, ja. 5 Pingu Superb har sett bra ut, og de to du nevner som er de verste motbudene, men de, ja, det er bra begge to, men 5 Pingu Superb, det er en vinner i V75-2. Helt enig, grønt. Grønt på nummer 5, Pingu Superb, enstemmig herifra, og så er det nummer 1, Bella Flamenca i V75-3, Anders, er en 53% per nå. Hun er det, og hun har vel en god mulighet til lojalitet, og det er vel en bra vinnemulighet, men Agnes US, den ble det steingærent for sist. Vi husker jo at Agnes US avsluttet voldsomt i det løpet som Bella Flamenca vant i den neste starten, så jeg vil i hvert fall ha med den ved siden av Katje. Hun trengte vel muligens løpet sist, var vel ikke noe kjempegod da, det er tredje valget, men jeg må i hvert fall ha med 1 og 2. Rødt også for min del på nummer 1, Bella Flamenca. Nummer 2, Agnes US, synes jeg skal være favoritt her. Nummer 4, Endeløs Lov, er rask ut. Kan kanskje klare utfordre nummer 1, Bella Flamenca. Litt til å begynne med, men her er det såpass forrester, så det sitter vel ingen fast her, vil jeg tro. 2, Agnes US, den sitter jeg først på systemet mitt. Ja, etter 2 bankere til å begynne med, så kan jeg ikke ha en tredje her, Bella Flamenca. Jeg synes det er en helt OK-favoritt, egentlig. Hun kommer til å holde teten, det føler meg ganske trygg på. Vist god form, effektivitet. Ja, hun kan holde inn i dette løpet. 1 og 2, de skiller seg ut for min del, med tanke på at Katja har vært veldig usikker de siste par starten og ikke fått vist sin ganske høye kapasitet, så 1 og 2 er et lås hvis de ønsker det, men man kan jo gardere bredere med kun 6 hester i feltet. Hele rødt på nummer 1, Bella Flamenca i V75-3. V75-4, VM nummer 2, Galant, er favoritt. Ja, det synes jeg er feil. Jeg synes nummer 7, Haugestad Fjaler, skal være favoritt. Det er perfekt distanse nå for Haugestad Fjaler, som er sprintdistansen. Hun kan velge litt hva hun vil gjøre her. Louise Webostad Trudvang, hun kan spille ut speeden til slutt, men hun kan også være med fra start, og jeg tror Haugestad Fjaler er den beste hesten. Hun har vist seg bedre enn Rune de gangene de har møttes i det siste, så Haugestad Fjaler er mitt klare førstevalg i løpet, og så kan man gardere hvis man ønsker det. Kul stilling var ganske grei søndag på Klosterskogen, så den kan også være med der fremme. Det er et løp som det kan smelle i, men Haugestad Fjaler, det synes jeg skal være for ditt.
Rødt på galant, han har ingen fordel av sprint, har et bra startspår. Jeg skal spille nummer 5, Vallagri. Den har et veldig billig løp på papiret. Vart langt tøffere ute, langlandsboller, tak og øke, Lykke Cornelius sist. Avsluttet fint der. På Biri så var det et krevende forhold, det var 2-1, så gikk kjempebra mot Fastjerva på Momarken tredje sist. Hun er lynrask fra start, men det står en kul stilling i spor 1. Den er rask ut, det samme er 4 Runi, men skulle 5 Vallagri enda opp i tett, så kan hun lede hele veien. Spennende, mens det 10% der fra Mikkel Bård. Det blir rødt for min del også på nummer 2 Galan. Skal ha med nummer 7 Haugestad Fjaler tidlig. 4 Runi, 5 Vallegrid, garderingshester. Kanskje 8 Bjørkevarg også på en bred gardering i løpet. Rødt blir i hvert fall på galant i den fjerde avdelingen. Og så er det den femte avdelingen. Her er det nummer 9 Solstad-Brage som er favoritt. Jeg kan begynne. Det blir rødt på Solstad-Brage. Jeg synes egentlig det mange hester som kan komme. Et fint spilleløp, synes jeg, for å trekke fram noen, så ja, 8-2 Udenstjerne er jo i form hele tiden og gjør det bra. Du har en Lakafanten som er en 6,5% som kan komme, 6 Alf Martin, hvorfor skal ikke den vinne dette? 7 Kosrøder. Ja, det kan egentlig fortsette. Det er flere aktuelle hester i den femte avdelingen, Anders. Dagens mest åpne løp, Solstad-Brage, kan selvfølgelig vinne hvis jeg går i trav. Han drar fordel av bilstart, han drar fordel av distansen. Alf Martin som var innom god sist, men her kan hva som helst komme. Lakafanten 1 har vel et noenlunde tøft løp på papiren. Morgenstjernas Victor var vel en del dårligere enn 6 Alf Martin sist. 7 Kosrøder har gått bra. 8-2 Udenstjerna. 12 Sira gikk bra sist, så der er det faktisk ingen som ikke kan vinne. Nej, det er veldig åpent, V75-5. Jeg mener at nummer 6, Alf Martin, burde vært favoritt i dette løpet. Jeg tror det er den desidert beste hesten i feltet, men han gjør det veldig vanskelig for seg. Det er ikke noe enkel hest å kjøre, men så klarte Paul Sem å få en første mål sist etter mange gode prestasjoner for Bjerring før det, så det er min første hest i løpet. Jeg synes en Lakafanten faktisk er litt spennende. Jeg synes den gikk veldig bra etter galopp på startsiden sist mot Førland Snorre, som er en veldig god treåring, så jeg likte det jeg fikk se av Lakafanten. Jeg synes den er veldig på gang, en treåring som kommer til å utvikle seg mye utover vinteren. Mm. Det blir i hvert fall rett på nummer 9 Solstad-Brage. Vi går til den sjette avdelingen, Anders. Nummer 2, Take This Society. Det er favoritten. Ja, to strake disk nå. Sist var han uforskyldt i og med at han var genert, og så har han vel vært strøket etter det løpet der. Står jo bra til, men nummer 8, det bæren, er i kanonform. Har flyttet meget bra i et tøft løp sist. Det er vel i sitt livsform. 7 Code Young, kanon går sist. Det ble feil. Det var litt ufortjent, hadde han ikke klart å nå fram da, med tanke på alt det som skjedde underveis. De har dårlig startspor begge to, men jeg synes begge må med. 7-8. Rødt på nummer 2, Take This Society for min del også. Det er for mye usikkerhet rundt testen nå, synes jeg, for det var ikke gått noe spesielt i det siste. Det har blitt mye galloper og slikt, men er den på sitt beste, så er det klart at det er en solid vinnersjans. 8 The Baron er helt enig med deg, Mikkel Bård. Den kan vel nesten blåse til tet her, kanskje. Er i hvert fall i veldig god form. 5 Don't Give Me Chocolate kommer ut etter pause. 6 Kalun fra Killingmo-stallen og 7 Code Young da, fra samme stallen som favoritten er også garderingsaktuelle i dette løpet. Ja, Take This Society mener at det er den beste hesten i feltet, men han har tullet det til for seg de siste gangene. Ja, sist får han være unnskyldt, men det har ikke vært noe sånn enorm stil på han i det siste, så han må garderes i V75-6. 8 Berlin har dere vært innom. Jeg synes 7 Code Young gjorde et fantastisk løp forrige uke i V86-en og hadde fortjent å vinne det løpet, så Code Young med masse kjøring her, så synes jeg ikke den er sjansløs. 1 og 3 er de hestene jeg vil ta vekk hvis man kun skal bruke 6 hester, men de andre har jeg litt feeling for. Mm, heller rett på nummer 2, Dekti Society, i den sjette avdelingen. Hvem du kan ta og avslutte ballet? Starte med det. Ja, da blir det min siste røde knapp herfra, og den blir på 3 Birkfaks, en hest som gjør det veldig bra hver eneste gang, men han har ikke noe gaveløp foran seg denne gangen heller. 6 Bajas gjør det alltid bra, er tidlig med der fremme nå fra spor 6, og så synes jeg nummer 2, Frøyepelle, var veldig svak sist, men han var utrolig god gangen før i Bergen, og da spurte han jo forbi Birkfaks til slutt, så den må jeg tidlig ha med. Det må jo ha vært syk sist, sånn som det var, og en Tyrilok jeg er spent på å se i regi Christian Malmin, en hest som kanskje kan mest av alle disse i feltet, men ikke viste på lang tid, ikke startet nå på et år. Jeg pratet med Malmin, han tenkte bare først og fremst premie, så det er bare en hest man har på hvis man har på flere. Mm. Jeg ble rødt på Birkfaks. Han tappte jo, som Vemmen sier, for Frøyepelle sist de møttes. Et åpent løpet der, og Bajas gikk bra sist. 9 Kaptein Kuling, 1 Tyrilok i ny regi selvfølgelig, 5 Rolf Martin.
ute tøft på Klosterskogen sist i VSTVM, satt stengt der over et langt løp, så den synes jeg litt spennende. Ja, det blir rødt på tre bigfaks for min del også. Ja, seks bias kanskje, den skulle vært favoritt. Går uten sko nå da, gikk jo med sko sist. To frøyepelle slo jo Birkfaks tilbake i midten av oktober. Et åpent løp avslutter Bjerke V75-gangen, synes jeg. Vi kan titte på oversikten og se hvordan det ble senest ut til slutt. Helgrønt pleier i hvert fall på fem Pingu Superb. VM starter med to bankere, 8 avslagstjerne er grønt for hans del, eller så er det rødt over hele linja, som det pleier å være mye rødt da, i vinn eller forsvinn. Og sånn er det. Vi går på her på kanalen klokken 17.45. Bongene må være levert inn innen klokken 19.00. Lykke til!